Ja, det, jeg ser den. Han går til, han klarer å komme seg opp nå, for nå... Det veldig dypt nede, da. Synes jeg skal ha mest mulig døra da. Åh, vent da! Øy! Vent, vent, vent! Stopp! Stopp! Kroken bøyer seg. Det var hyggelig så lenge vi kjente det. Ja.